Ja. Ja, han gjorde det. Hvilke mål har du nå for denne sesongen? Nei, for denne sesongen her så skal jeg først gå på IS-skolen og bli ferdig med det året her. Så får jeg se det neste år. Kanskje OL i Calgary. Tusen takk for videoen, det var veldig bra å se. Tendens til å åpne svært sterkt, betegnet en tendens til å avslutte desto sterkere. Og det skal vi være oppmerksom på når Bjørg Eva har fått denne lille ledelsen. Papperingen er 1.28.5. Og rundetiden blir da 35 blank. Og det er 2,5 foran skjema til verdensrekorden. Det er helt klart at disse to er de store favorittene på distansen. Hvis Bjørg Eva nå kan greie å vinne dette paret, så vil vi få det uhyre spennende utover dagen. For vi har både i annet, i fjerde, femte, sjette, åttende og ellevte par løperskull som er så sterke at de kan komme til å slå Bjørg Eva Jensen og Beltheim. Men altså, åpningen er altså da meget lovende for oss, med Bjørg Eva stadig noen meter foran det paren 2043 er papperingen. Og det blir 35,8 i rundetid. Og da er hun 2,7 foran verdensrekordskjema. Og verdensrekordskjema har altså da 36 jam i rundetider, som dere forstår. Så der er det vel snart slutt på å vinne på verdensrekorden. Det spørs vel heller om Bjørg Eva nå skal begynne å konsentrere seg om Beth-Heiden gjør hun selvfølgelig hele tiden. Men Beth-Heiden er tett på. Hun har faktisk tatt igjen Bjørg Eva etter at Bjørg Eva åpnet sterken. Og når vi kommer til plassering nå, så er det 300 igjen å løpe, og Bjørg Eva er så vidt foran, 2,45. Og det er 36,2 i rundetid, da er hun 2,5 sekund igjen foran verdensrekordskjema. Og det jeg synes det ser ut som Bjørg Eva begynner å bli litt sliten. Hun har øyekontakt med Beth Heiden der borte, men Beth kjører kolossalt nå inn i yttersving. Og vi vet at hun er sterkest på slutten, så det kan komme til å bli for hardt. Men Bjørg Eva er i stand til å svare i innbrudd. Beth Heiden overtar nesten ledelsen her på denne langsiden. Begge med en arm død. Og det ser ut som Bjørg Eva greier å holde seg foran. Det er 200 igjen nå. Hun passerer der på 3.17. Og det er 36,7 i rundetid, 1,8 foran skjema til verdensrekord. Og da har Bjørg Eva gått en veldig sterk innersving, og da er det Beth Heiden tur til å sette i gang. Hun ser Bjørg Eva foran seg, ser at forslaget er blitt for stor, og det ser ut som Beth Heiden krever å starte en langspurt. Og hun går med kjappere takt enn Bjørg Eva, men Bjørg Eva kjører unna likevel i ytre. Det er 500 meter igjen. Det er fortsatt nesten dikt. Det er helt uvisst hvem som kommer til å vinne. Men Heidens sluttspurt er kjent for å være sterk. Men Bjørg Eva er 2-3 meter foran i denne ringen. Passering 3.54.3. Hun har øket. Det er 37,1 i rundetid. Og det er 0,7 foran verdensrekorden. Og så holder Bjørg Eva på å falle inn, kommer bort til snøkanten. Her er det krefter igjen, kan sette seg bakpå og spurter. Og tar inn på Beth-Heiden, inn mot siste stingen. Beth-Heiden er tatt igjen i gang til stingen. Bjørg Eva er sterkest. Beth-Heiden prøver å kjøre gjennom ytre, men greier det ikke. Bjørg Eva greier å skaffe seg 10 meter forfram og går inn mot mål. Han ligger under verdensrekorden, men tiden er for langsomt på siste runde. For han slår Beth-Heiden med 15 meter. Går fra på hvert skjær, det blir ikke verdensrekord, men det er jo verdt for en tid. 4.33.77, Gold medalist Eva Bjørg Jensen of Norway.